Velkommen til Redd Barnas digitale barnerettighetsfrokost og til vår lansering av en rapport om barnevernets arbeid for å beskytte barn mot overgrep på nett. Mitt navn er Tale Skybakk, og jeg er seksjonsleder i Redd Barnas Norgesprogram. Redd Barna er en barnerettighetsorganisasjon som jobber for barns rettigheter i over 120 land i verden, og også her i Norge. Redd Barna inviterer jevnlig til barnerettighetsfrokoster for å ta opp ulike utfordringer og spørsmål knyttet til ivaretakelsen av barns rettigheter. Og vi ønsker med det å skape en møteplass for organisasjoner, fagmiljøer og beslutningstakere for å sette barns rettigheter på agendaen. Temaet for denne barnerettighetsfrokosten det er barns rett til beskyttelse mot seksuelle overgrep. Vi skal særlig sette søkelyset på fare for seksuelle overgrep over internett. Ett av 20 barn har opplevd seksuelle overgrep fra en voksen, mens én av fem har opplevd en eller flere seksuelle krenkelser fra jevnaldrende. Det har vært en økning i antall anmeldte seksuallovbrudd de senere årene, og internett er i stadig større grad en risikoarena for barn og unge. Det er flere ting som gjør at barn er særlig sårbare på nett. Blant annet så kan barn bli lurt av falske profiler når de spiller spill eller er på sosiale medier. Barn og ungdom kan bli manipulert og misbrukt når de tester ut grenser på internett, mens andre igjen kan bruke nettarenaen for å bytte og selge sex uten at voksne omsorgspersoner rundt dem fanger opp dette. Redd Barna er bekymret for at vi som samfunn ikke godt nok klarer å forebygge at barn blir utsatt for overgrep på nett. Vi er glad for at regjeringen har igangsatt et arbeid med å lage en strategi for å bedre forebygge overgrep mot barn. Men det å forebygge overgrep over nett, det stiller samfunnet overfor svært krevende oppgaver. Vi vet at nettet er grenseløst, og det er uoversiktlig, og ansvarsforholdene er uklare. Det er krevende å finne gode måter å beskytte barn på. Og i dette arbeidet så er det viktig å snakke med barn og unge for å få kunnskap fra dem og hvordan de faktisk bruker nettet. Redd Barna er derfor pådrivere for at alle oppvekstarenaer skal tilrettelegge for bedre medvirkning med barn. Og at alle har et ansvar for å lære barn å håndtere de farene de møter på internett og gjør dem trygge. Vi jobber for at barnehager og skoler og fritidsarenaer og voksne, og særlig foreldre, skal gi barn de rammene og tryggheten som de trenger. Dagens barnerettighetsfrokost den handler om barnevernets arbeid for å trygge barn. Redd Barna har det siste året gjennomført et prosjekt og skrevet en rapport om dette temaet. Her har vi vært opptatt av å synliggjøre perspektivet til de ansatte i barnevernet, hvordan de ser på ansvaret sitt, og hvordan de håndterer denne risikoen som barn og unge kan stå overfor når de er på internett. Dere skal nå få presentert rapporten «Internett er et stort mørkt rom». Det er Maren Bjune fra Redd Barna som har vært prosjektleder for dette prosjektet, og hun skal presentere funnene i rapporten for oss. Vi er også glade for at andre vil kommentere rapporten vår. Vi er heldige som får en kommentar fra barne- og familieminister Kjell Ingolf Ropstad. Vi får høre fra Camilla Flesland fra Landsforeningen for barnevernsbarn. Og i tillegg så vil fagdirektør for institusjon i Bufdir, Synne Børresdatter Eng Hellesvik, og Merete Havre, som er forsker og jurist på OsloMet, kommentere temaet. Men før vi starter så vil jeg på vegne av Redd Barna takke Stiftelsen Veien som har gitt oss støtte til dette viktige prosjektet. Og med dette så håper jeg dere får en lærerik frokost med et viktig tema på dagsorden. Takk til Tale Skybakk, seksjonsleder Barn i Norge, for velkomsthilsen. Jeg heter Kaja Hegg og jobber i Redd Barna. Jeg har gleden av å presentere de ulike innlederne på denne barnerettighetsfrokosten. Aller først er vi kjempeglade i Redd Barna for at Kjell Ingolf Ropstad, barne- og familieminister, har sagt ja til å åpne denne barnerettighetsfrokosten. Velkommen. Kjære alle sammen. Tusen takk for invitasjonen til å åpne denne barnerettighetsfrokosten. I dag så lanserer Redd Barna en rapport som heter svært viktig, men også vanskelig tema.
Hvordan skal vi beskytte barn på barnevernsinstitusjon mot seksuelle overgrep på nett? Jeg så glad for at dere engasjerer dere for dette. Det et engasjement som jeg deler med dere. Barn på barnevernsinstitusjon spesielt sårbare. Noen kan ha erfaringer som gjør dem mer utsatt for seksuell utnytting. Derfor trenger de god omsorg fra kompetente voksne som kan beskytte dem mot seksuell utnytting på nett. Jeg vil gjerne nevne noen eksempler på arbeid som vi i regjeringen gjør for at barn på institusjonene skal få det bedre, i lys av funnene i rapporten. For å kunne gi god omsorg og behandling i barnevernsinstitusjon, så må vi kjenne ungenes behov. Derfor så utreder vi nå om det skal være lovpliktig for barnevernet å be om kartlegging av barnets helse. Vi ser også på om helsetjenesten bør ha en plikt til å tilby en sånn kartlegging. Fordi det så viktig at ansatte i barnevernet trygge og faglig sterke, så vil vi satse på økt kompetanse. Jeg har derfor sendt et forslag på høring om kompetansekrav. Og et av forslagene der at det som ansettes i institusjon skal ha relevant bachelorgrad, og lederne skal ha mastergrad. En god forståelse av handlingsrommet i rettighetsforskriften det nødvendig for å gi trygg og forutsigbar omsorg. Derfor så utvikler Bufdir nå et nytt opplæringsprogram. Det skal styrke det ansatte sin kunnskap om barns rettigheter og om bruk av tvang. Vi må også se på hvordan vi skal utvikle institusjonstilbudet videre. Bufdir og departementet har sett i gang forskning og utredning som skal gi et grunnlag for dette. Jeg vil også nevne regjeringen sitt arbeid med en ny strategi mot internettrelaterte overgrep. Den omfatter blant annet henne utsatte barn og unge på nett, behovet for å utvikle hjelpetilbud til utsatte og overgripere, og hvordan private og offentlige aktører kan bidra til bedre forebygging. Vi ønsker å bidra til mer samordning på feltet, og at tiltakene mot overgrep på nett må være kunnskapsbaserte. Strategien den skal etter planen lanseres i løpet av dette året. For å beskytte ungene på barnevernsinstitusjon mot overgrep på nett, så må man ha kunnskap om problemet, og finne løsninger i takt med den teknologiske utviklingen. Rapporten som legges frem i dag et verdifullt bidrag til dette arbeidet. Tusen takk for det. Jeg vil ønske dere lykke til med frokosten og det viktige arbeidet dere gjør for barn og unge videre. Takk til Kjell Ingolf Ropstad, barne- og familieminister, for at du ville åpne vår barnerettighetsfrokost. Neste post på programmet Landsforeningen for barnevernsbarn. Velkommen til deg, Camilla Flesland. Kan du først fortelle litt om hvem Landsforeningen for barnevernsbarn er? Ja. Det kan jeg godt gjøre. Vi i Landsforeningen for barnevernsbarn, vi er en organisasjon som jobber mye med å bedre barn og unges rettigheter i møte med barnevernet, blant annet. Vi er også veldig opptatt av det med å endre stereotype holdninger til barnevernet og barnevernsbarn. Flott. Tema her i dag barns rettigheter knyttet til deres bruk av nett og mobil. Og kan du si litt om hva mobilen betyr for barn som bor på barnevernsinstitusjon? Ja, altså først så kan jeg si at mobilen betyr mye for barn på barnevernsinstitusjon, men egentlig på like linje som den betyr mye for alle barn og alle ungdommer. Og i utgangspunktet så vil jeg ikke si at det på et generelt grunnlag kanskje er så forskjellig fra vanlige barn. Og barn i barnevernet er jo også veldig opptatt av det å ikke bli stigmatisert eller bli sett spesielt på, det å være som alle andre. Og da tenker jeg at selv om det er mange ting rundt det med barn og ungdom og nett og mobil på institusjon, så er det viktig for oss å huske på deres behov da, for å bli sett på som det de er da, barn og ungdommer. Så jeg tror at den er veldig, veldig viktig. Men tror du det at mobilbruken som har endret seg mye har gjort at barna mindre isolerte i dag enn det de kanskje var tidligere, de som bodde på institusjon eller de som bor på institusjon i dag? Ja, kanskje litt som både og. Jeg tenker jo at det et viktig verktøy for å holde
kontakten med både familie og venner og andre utenfor institusjonen, og kanskje spesielt hvis du bor på en institusjon som er langt borte fra hjemstedet ditt, så tenker jeg at da vil du jo kunne ha kontakt med andre på lik linje med dine venner og familie, og holde hverandre oppdatert og delta på de digitale flatene som det alle andre gjør, og det gjør jo kanskje at de har bedre tilgang til en del sosiale settinger enn det de hadde tidligere. Men som vi også ser blant annet i denne rapporten, er jo det at i tillegg så skaper du også en del utfordringer da. Og hvilke utfordringer er det dere i Landsforeningen for barnevernsbarn er spesielt opptatt av? Nei, altså sånn som tema for rapporten også er, så det er klart at det å komme i kontakt med mennesker som kanskje ikke har så gode motiver og intensjoner i forhold til møte med barn, det er jo en helt klar risiko for disse barna. Og da snakker vi selvfølgelig om det som ja, i første omgang har med mobbing, netthets å gjøre, og i ytterste konsekvens selvfølgelig seksuelle overgrep, som vi da ser av eksemplene, at faktisk i aller høyeste grad skjer, både mellom barn og altså, jevnaldrende, og mellom barn og voksne, for å si det sånn. Så det er jo en helt klar risiko. Samtidig så, selv om vi snakket om i stad at det er mange sosiale flater og sånne ting hvor barn er på nett, så er det klart at kanskje kan det også til en viss grad være en slags falsk trygghet eller en falsk relasjon i form av at de søker trøst i den mobilen og de digitale nettverkene, som kanskje da igjen erstatter fysiske relasjoner eller erstatter andre aktiviteter som kan være helsefremmende for de da. Har dere noe bilde av hvordan ansatte på institusjonen forholder seg til mobilbruken til barn og unge? Og hvordan de skal forholde seg også til disse problematiske sidene som du nå har påpekt? Ja, vi har jo det. Det som egentlig går igjen, det er jo det at det er vanskelig. Jeg tror det er mange voksne på institusjonen som opplever at dette er et vanskelig felt å forholde seg til. For det første så er det et vanskelig felt fordi at barna er ofte kommet veldig mye lenger enn de voksne i forhold til den digitale utviklingen. Og selv om ikke du er så mye eldre enn de ungdommene som bor på institusjonen, så henger du kanskje ikke med på de ulike flatene som de er inne på. Det er den ene siden av det. Den andre siden av det handler jo om dette her med rettighetsforskriften. Det handler om anledningen til å begrense, altså gi barna frihet og privatliv samtidig som de skal beskytte. Det tenker vi er en kjempeutfordring, for å si det sånn. Og Landsforeningen for barnevernsbarn, vi er jo veldig opptatt av å ivareta barns rettigheter, men vi ser jo også det at i mange tilfeller, det å sette grenser og rammer, det handler om trygghet, og det handler om å gi omsorg og kjærlighet til disse barna. Derfor så er det ekstremt viktig at de voksne tør å være modige. Vi ser mange eksempler på at de voksne synes det er vanskelig. De synes at reglene er utydelige i forhold til hva de har muligheten til å gjøre. De er redde for at det kan bli ansett som at de bruker tvang når de egentlig anser det som at det er omsorg. Når er det tvang? Når er det omsorg? Og vi skjønner at dette er kjempevanskelige spørsmål. Men den største faren, slik vi i LFB ser det, det er at de voksne blir passive. Så vi vil mye heller ønske oss at vi har modige voksne som klarer å finne denne rettesnoren og den følelsen i magen som handler om at så lenge jeg vet at det jeg gjør handler om omsorg og det å ta vare på disse barna, så skal jeg faktisk tørre å stole på det. Og så får vi på en måte lære av det hvis vi får tilbakemeldinger. Men det å bli passive og unnlate å gjøre noe, fordi du er redd for at du skal bryte med en eller annen regel som er utydelig, det tenker vi kanskje er en større risiko. Men hvordan skal man gjøre det hvis man er i tvil eller usikker som ansatt? For det er en veldig komplisert situasjon. Har du noen råd til hva man kan gjøre da? Ja, nei, som du sier, det er jo en veldig vanskelig situasjon. Og det jeg i hvert fall vil anbefale i første omgang er at når det gjelder kanskje spesielt nyutdannede unge i yrket, det er klart det her kommer jo også med erfaring, ikke sant? Med årene, det å henvende seg til andre kolleger, spare med andre, søke råd. Men igjen, hvis du står i en situasjon hvor du kanskje er redd for at det står om fare for ungdommen eller barnet, så tenker jeg at da må du bare finne frem motet i deg, så lenge du kan stole på at du gjør det av omsorg for den ungdommen.
Samtidig så er det et veldig, altså tenker vi at det er veldig viktig at institusjonene har fokus på dette. At man faktisk prioriterer å ta seg tid til å ha fokus på reglene. Det å i veiledning eller i på en måte møter og i faglige fora, at man faktisk tar opp dette til vurdering, ser på eksempler, diskuterer og bruker det som finnes av ulike retningslinjer og så videre, for å faktisk trene seg på det her, sånn at ikke det når du først står i situasjonen at du skal begynne å gjøre de vurderingene. For det kan bli veldig, veldig tøft for de som skal stå i det. Ja, tusen takk til deg. Tusen takk til deg, Camilla Flesland, i Landsforeningen for barnevernsbarn. Nå er tiden inne for å ønske Maren Byhne, prosjektleder for rapporten «Internett er et mørkt rom», til å presentere funn fra rapporten. Velkommen, Maren Byhne i Redd Barna. Heisann og god morgen. Mitt navn er Maren Byhne, og jeg jobber i Redd Barna. Sammen med Guro Øystensen så har jeg laget denne rapporten som tar for seg hvordan ansatte på barnevernsinstitusjon håndterer risiko for seksuell utnytting over internett. Bakgrunnen for at vi ønsket å se nærmere på akkurat dette temaet er tredelt. Det ene er hvordan internett, nettbruk og smarttelefoner har blitt en så integrert del av alle barn og unges liv. Det andre er den økende forekomsten av seksuallovbrudd mot barn over internett. Og det tredje er hvordan barn som bor på barnevernsinstitusjon er særlig sårbare for å bli utsatt for seksuell utnytting over nett. Problemstillingen vi har jobbet med har således vært hvordan håndteres risiko for seksuell utnytting over internett på barnevernsinstitusjon. Vi har valgt å konsentrere oss om risiko for at barn og unge blir utnyttet seksuelt over internett, og ikke for at barn, beboerne selv utnytter andre seksuelt. Så seksuell utnytting fungerer her som en samlebetegnelse på alle typer seksuallovbrudd mot barn over internett, både det som skjer mens den unge er på internett, og den som starter på nett og som ender opp i et fysisk overgrep. Hovedinformantene våre har vært ansatte på barnevernsinstitusjoner, og i kommunale barnevernstjenester. Og vi har snakket med ansatte på forskjellige typer institusjoner, forskjellige typer størrelser, forskjellige typer tiltak. Både ansatte som jobber og bor tett på barna, og administrativt ansatte, og i tillegg også ansatte i lederroller. Vi har spurt hvordan de ansatte opplever denne risikoen, og hvilke regler og retningslinjer de forholder seg til, og hvilke utfordringer og løsninger som de har. Videre så har vi også fått verdifulle innspill og erfaringer fra Landsforeningen for barnevernsbarn. Vi har snakket med ansatte i både Bufetat og Bufdir, og sentrale fagfolk i fagmiljøer innenfor barnevern, jus, mediefag og psykologi. Så med dette her så har vi da ønsket å bidra til, og vi håper å bidra til, ny kunnskap om statens og samfunnets ansvar for å ivareta barns trygghet på internett. Altså, det første jeg skal gå gjennom er funnene fra rapporten, hvordan vi viser til hvordan nettbruk på institusjonen, hvor at det er utbredt, det er svært hverdagslig så klart, og også hvordan det er forbundet med risiko. Vi viser hvordan det er stor variasjon i ansattes håndtering av fare, og hvordan de anvender lovverket, og at det er usikkerhet knyttet til hva som er egentlig trusselbildet, og hva som er handlingsrommet for å løse det. Og vi ser at det er stor bruk av skjønn, og men også at man opplever at det fungerer godt, at man har, og at det er viktig å ha tillit mellom beboere og ansatte, og at man benytter seg av egne erfaringer. Vi har noen anbefalinger som vi også går gjennom, blant annet at Redd Barna anbefaler en ny gjennomgang og vurdering av rettighetsforskriften, og at vi trenger mye mer forskning om barns bruk av og opplevelse av internett, og hva det betyr for dem, og hvordan, hva det har å si for innfrielse av deres rettigheter. Først skal vi se på hvordan ansatte beskriver hvordan barn og unge som bor hos dem bruker internett, og deres generelle inntrykk av hvordan de kan utsettes for fare. Vi får høre at ansatte opplever at beboere, barn og ungdommer som bor på institusjon, bruker internett som barn og ungdom flest.
Altså at de bruker det på sosiale medier, deler bilder, filmer, spiller spill, ser på Netflix, ser på YouTube, og ikke minst så bruker de det i skolearbeid. De trenger det for å ta del i og informasjon om fritidsaktiviteter, og de har også kontakt med både venner og familie. Man bruker datingapper, ser på porno, at det er ikke noe ansatte forteller at det er en hverdagslig bruk og nødvendig bruk av internett. De forteller oss også hvordan internettbruken har forandret seg de seneste årene. Man ser nå at alle, hvis man kan si det sånn, har en smarttelefon. De av de som bor på institusjon, mange har nettbrett, og noen har laptop og PC i tillegg. Og at de tilbringer mye tid på internett, og ofte på når de er alene på rommet sitt. Som vi ser en ansatt fortelle oss her, vi har sett endringer de siste 4-5 årene. Nettet var ikke så viktig før som det er nå. Nå bruker delingsapper mye mer enn da, og de unge er villige til å gjøre mye for å ha tilgang. Ansatte forteller oss at internett er ofte et gjenstand for samtale og diskusjon, og at det er mye snakk om for eksempel tidsbegrensing av spilling, at det er om det er hvorvidt det er tregt internett, tregt wifi. Noen beboere deler og forteller om ting som de har opplevd og folk de har blitt kjent med, og andre ting om, som de leser og sånn, men mange holder også mye for seg selv. Og så forteller ansatte oss at de tror og mener at deres ungdommer, de barn og ungdommene som bor hos dem, er mer sårbare enn andre når det kommer til å bli utnyttet seksuelt. De forteller oss hvordan ungdom, det kan være grunn til at ungdom søker bekreftelse og støtte fra voksne, og de mindre, kan være mindre kritiske til hvem man møter, hva man snakker om, og så kan det være vanskeligere å skille mellom hva som er trygge og skadelige relasjoner. Ungdom kan gå langt i å få oppmerksomhet, men de kan være mer grenseløse, og også ha en, det at man kan ha lavere impulskontroll gjør at man lettere kommer i kontakt med folk og inngå usunne relasjoner. Man kan komme i kontakt med potensielle overgripere, og man kan også være villig til å gjøre mer for penger og være mer mottagelig for press. Viktigheten av å få tilbakemelding på internett, det kan være kjempeviktig og kan gi ungdommer en sårt trengt bekreftelse, og da det kan også gjøre at handlingene deres blir mer grenseløse. Til slutt forteller også da ansatte oss hvordan de er bekymret for at det er risiko for at beboerne blir utnyttet seksuelt over nett mens de er på institusjonen. Og mange sier at de har opplevd dette, og de forteller om unge som får betalt for å dele nakenbilder, som strømmer seg selv mens de utfører seksuelle handlinger. De kan ha sex med ukjente folk som de har møtt på sosiale medier, og vi har også blitt fortalt om hvordan ungdom kan bli hentet med bil på institusjonen av voksne de har kommet i kontakt med og chattet med på nett. Så for eksempel så er det en ansatt som forteller at en på vår avdeling ble tilbudt penger ukentlig for å dele bilder av seg selv. Han forteller at det var ingen grenser for hva denne ungdommen kunne gjøre på mobiltelefon. Dette var et ekstremt tilfelle, filmet at hun voldtok seg selv. Så ønsket vi altså å finne ut. Hva kan de ansatte gjøre hvis de er bekymret for at barn som bor hos dem skal bli utsatt for overgrep på nett? Eller at de tror at en ungdom gjør ting på internett som kan utsette dem selv eller andre for fare? Hva er det som styrer og påvirker avgjørelsene de ansatte tar? Så gjennomgående i våre samtaler er hvordan rettighetsforskriften spiller en viktig rolle i håndteringen av de unges nettbruk, og forståelse av denne forskriften påvirker i stor grad hvordan de ansatte velger å gå frem. Men vi ser at vi har delt inn i at det er to hovedtendenser, for å si det sånn, at de ansatte kan forsøke å begrense nettilgang og beslaglegge utstyr, altså begrense tilgangen til internett. Og det andre sporet er å ha samtale og forståelse og lage individuelle avtaler. Så gå tilbake til dette med regler og rammeverk, altså rettighetsforskriften, som oppleves som svært sentral og brukes mye. Den er hjemlet i barnevernloven og har som formål å sikre at barn som bor på institusjon får forsvarlig omsorg, vern og beskyttelse og tydelige rammer for trygghet og god utvikling.
Rettighetsforskriften åpner for og beskriver hvordan ansatte kan utføre tvang og begrense de unges rettigheter. For eksempel har beboernes rett til å fritt bruke elektroniske kommunikasjonsmidler kan begrenses hvis det oppleves som nødvendig for å gi forsvarlig omsorg. Vi får inntrykk av i våre samtaler at mange er godt kjent med hovedlinjene i forskriften. En annen ting som styrer hva ansatte gjør, er husordensregler. De aller fleste institusjoner lager egne retningslinjer for på en måte hvordan man skal ha det, hvordan har vi det hos oss, og flere steder så er disse utviklet sammen med beboerne. Og det er veldig vanlig at noen av disse reglene dreier seg om beboernes internettbruk. For eksempel så kan det være regler som er at mobiltelefonen legges bort under måltider, gjerne begrunnet med at det er viktig at man er sammen og er til stede med de andre beboerne. Det kan også være tidsbegrensninger på spilling, og om beboerne kan bruke nett på natta eller ikke. Men for mange så er det først og fremst deres kompetanse om tematikken og deres forståelse, egen forståelse av situasjonen, og ikke minst deres trygghet i rollen og kjennskap til beboeren som er førende for hva man gjør. Mange bruker også personlige erfaringer og det som vi kaller familiemetaforer for å orientere seg. Altså man snakker om hvordan ville dette vært i et vanlig hjem, hva ville jeg gjort hvis det var mine egne barn, og så videre. Og for de aller fleste så virker det som det er en kombinasjon av disse, altså at man manøvrerer mellom lovverk, lokale rutiner, kultur og erfaring, og også hva man anser som til det enkelte barns beste. Da skal vi gå gjennom et sett med utfordringer og dilemmaer. For i samtale med de ansatte så kommer det frem at de opplever at det likevel er veldig utfordrende å skulle håndtere det å beskytte barn og ungdommene som bor hos dem mot utnytting over nett. For de møter på store og vanskelige avveininger og dilemmaer og utfordringer. Vi har sortert dem inn til å bli fire, og jeg legger her frem de fire mest sentrale. Den første av disse er viktigheten av at barn og unge har tilgang på internett, og forståelsen av det. For hvis man tar grepet ved å begrense tilgang til internett på grunn av risiko for seksuell utnytting, for eksempel ved å midlertidig frata de unge mobiltelefonen, så fratar man også de unge tilgangen til andre helt nødvendige funksjoner. Det kan være informasjon fra, som vi har snakket om, som fra skole og fritidsaktiviteter. Altså, uten internett så vil de unge kunne gå glipp av essensiell informasjon, både med skolearbeid og sosiale arrangementer. Og mangel på, og ansatte forteller oss at mangel på tilgang gjør at deres ungdommer, hvis de skulle bli stående enda mer utenfor, og det blir enda vanskeligere å henge med enn det allerede er. Å miste tilgang betyr også å miste tilgang til sosiale medier og andre kommunikasjonskanaler, som har stor påvirkning på hvordan man har en følelse av trivsel, tilhørighet og samhørighet, og også muligheten til å opprettholde kontakt med familie og venner. Vi ser, og ansatte også forteller oss, da, at internett er rett og slett nødvendig for å ivaretakelsen av barnets rettigheter, som for eksempel å kunne ha kontakt med offentlige tjenester, og kunne ytre seg, og ha rett til privatliv, ha rett til informasjon, og kunne fri bruk av elektroniske kommunikasjonsmidler. Det å ha tilgang på internett også kan også bidra til å hindre utenforskap. Hvis ansatte har fortalt oss hvordan vi, sånn som dette, når vi inndrar eller kontrollerer, er det viktig at vi forstår at telefonen ikke er en dagbok, men hele deres verden. Videre at dette forteller oss at dette er ungdom som er sårbare, de sliter med sosialt angst, sliter med forhold til sine jevnaldrende, og de finner på sosiale medier sitt språk, den ensomhetsspråk. Den andre utfordringen i håndteringen av dette er en bevissthet rundt at det er ikke så mye vi kan gjøre. Altså at man opplever at man har et begrenset handlingsrom. At de kjenner til risikoen, men det er ikke så mye man kan gjøre med det. Og det forteller de at det kan være
på manglende på grunn av manglende innsikt, både om tematikken rundt overgrep og seksuelle overgrep generelt, men også om hvordan det teknologiske bildet, holdt jeg på å si, altså hvordan det fungerer, sosiale medier, og hvordan overgrep og overgripere oppfører seg der. Men det er også, og det er særlig det at man ikke har innsikt i den unges atferd og bevegelser sånn sin, når det er på nett. Man vet ikke hvem de er med, hvor de er, hvorvidt man bruker penger eller ikke. De vanlige tingene som man har sett etter med ungdoms atferdsmønster er vanskelig å ha innsikt i når det foregår på nett. Og det er man da, og da er man også avhengig av at de unge selv forteller om risiko som man møter. Og hvordan skal man da bli fortalt, hvordan skal man da handle når risikobildet er ukjent? En annen grunn til at man ikke føler at det er så mye man kan gjøre, er at flere opplever at det ikke er handlingsrom i regelverket. Man forstår rettighetsforskriften sånn at den krever, for å kunne gjøre en handling, for å kunne gjøre noe, så må det være en svært tydelig faresituasjon. Og det holder ikke å ha mistanke om risiko. En annen grunn er også at de ansatte forteller at de opplever at barn og ungdommene finner alltid en måte å koble seg på internett uansett, sånn at de regulerende tiltakene og eventuelt begrensningene de kan gjøre, har i praksis liten hensikt. Fordi mange unge kan ha tilgang til flere telefoner, flere SIM-kort. Man kan ha det i skjul, man kan låne andre, man kan få både mer data og også telefoner av fremmede. Og det kan også være betaling for ting og bilder som man deler på internett. En annen ting som gjør at man opplever at det ikke er så mye man kan gjøre, er det at man vet og ser for seg en voldsom reaksjon fra den unge selv. At ungdommer og barn og ungdommer reagerer så sterkt på å miste tilgangen til internett. Noen fortalte om hvordan situasjonen kan eskalere seg, det kan bli voldelig, og at man kan oppleve at det er lite hensiktsmessig å sette i gang et tiltak som kan få så store negative konsekvenser i tillitsrelasjonen til ansatte og den unge, når det uansett ikke har så mye effekt. Det er hvordan en ansatt forteller at jeg er kjemperedd for hva vi ikke avdekker. De kan bli utsatt for seksuelle overgrep på sitt rom uten at vi vet det. Og de er så sårbare, de er en målskive på internett og har så store rettigheter med tanke på hva de kan gjøre på den mobilen uten at vi kan passe på dem. De som bor på institusjon blir ikke beskyttet godt nok på grunn av regelverket, er det en ansatt som forteller oss. Et tredje aspekt er, som vi har funnet, er hvordan noen, altså det vi så nå var at noen mener altså at de burde gjøre noe for å håndtere risikoen, men at de ikke ser at lovverket åpner for det. Mens andre mener at det er rom for både å begrense og regulere og gripe inn i nettbruken, men at det er vanskelig å forstå når de har hjemmel til å gjøre hva. De mener at rettighetsforskriften krever en så stor grad av fortolkning, særlig når det gjelder internettrelaterte forhold. Så at man forteller om hvordan det er uvisst når en situasjon er farlig nok. Altså de fleste vi har snakket om forteller at de kjenner til rettighetsforskriften og hvordan det åpner for at man kan i akutte faresituasjoner benytte seg av tvang dersom det er uomgjengelig nødvendig for å avverge fare for skade for personen. Videre så står det at ved inngripen i beboerens personlige integritet, altså som beslaglegging, kontrollering eller ransaking, så må det foreligge begrunnet mistanke om at situasjonen er farlig på en eller annen måte. Men mange er altså usikre på hva som er en farlig nok situasjon på internett. Hvordan få begrunnet mistanke eller mulighet til å avdekke i det hele tatt? Så da ser det ut som bruken av rettighetsforskriften krever svært høy grad av kompetanse og erfaring. Og særlig nyutdannede og vikarer kan ha vanskeligheter med å forstå hvordan den skal brukes i situasjoner der man er bekymret for at barn skal være i fare for å bli utsatt for et overgrep på nett. Og da kan man ende opp med å gjøre ingenting eller for mye. Så totalt sett så mener altså mange at forskriftens uegnethet her skyldes at den ikke er tilstrekkelig oppdatert
og at den ikke tar høyde for hvordan barn og unge bruker internett i dag. Her ser vi blir fortalt at ifølge lovverket er det veldig mye vi kan gjøre, men det betinges av at vi vet. Hvis det er helt krise, kan vi ta fra dem telefonen, men da skal det være håndfaste bevis. Videre blir fortalt, vi har slitt med å få vite hva som er grovt nok for at vi skal kunne gjøre inngrep. Mange tolkninger, alle mener noe om hva, her er det grenser som er vanskelig å skille. En ansatt forteller oss at rettighetsforskriften er såpass uklar at vi må bruke skjønn. Hva som er tvang og hva som ikke er tvang, og hva som er lovlig og ikke lovlig, er vanskelig å vite. Og kan begrensningen til tilgang til et barn ved mistanke om fare gå under omsorg, eller må det skrives tvangsprotokoll på alt? Dette er type samtaler og diskusjoner vi har hørt mye av. Det siste utfordringen og dilemmaen er den opplevelsen at vi bare må gjøre noe. De fleste vi har snakket med tror at begrensninger eller inngrep i internettilgang er nødvendig for ivaretakelse av beboernes trygghet iblant. Så av hensynene til barnets beste så opplever man at man bare må foreta et valg, selv om det er vanskelig. Dette kan for eksempel gjelde de unges bruk av mobiltelefon. Så ansatte forteller oss at de ved flere anledninger har valgt å begrense og kontrollere eller å bruke tvang. Og de har også fortalt om tilfeller hvor de for eksempel har overvåket barnas nettbruk via apper og sjekket loggene deres. Noen vi har snakket med forteller om at de i tilfeller har ringt, og så bruker det at man kan ringe fylkesmannen for å diskutere mulige handlinger. Og dette henger sammen med at man vurderer risikoen som svært høy, og mange inkluderer i vurderinger ikke bare den ytre risikoen, altså sannsynligheten for å bli utnyttet, men tenker over den store konsekvensen for det å bli utnyttet seksuelt vil ha for barnet fremover. Her ser vi en som sier at hvis jeg har hatt mistanke om at ungdommen har sendt eller mottatt krenkende meldinger, har jeg sjekket telefonen, sett på loggene deres. Det er krevende å frata unge mobiltelefon og nettilgang. Det er lett å gjemme seg bak rettighetsforskriften. Vi har ikke lov til det, vi har ikke lov til å røre den telefonen. Og så forteller de, man må slippe opp litt, men hva hvis noe skjer? De kan bli så veldig ødelagt av det, de straffes så veldig for det. Vi må inn og lage noen regler. Se litt på hva som vi har fortalt at fungerer best for å håndtere dette. Hvordan man manøvrerer rundt har vi sett på nå, og utfordringer rundt det, men også nå skal vi se på hva de opplever at fungerer best. Vi finner at det aller viktigste grepet de ansatte opplever at de kan ta, er den gode samtalen mellom voksen og barn og ungdom i stabile forhold. Gode og ærlige samtaler som kan hjelpe de unge til å selv identifisere og håndtere risikoen før den utarbeider seg til fare. Og at dette er veldig verdifull kunnskap også for videre etter at barn og ungdom er ferdig med å oppholde seg på institusjonen. På denne måten kan ansatte få den innsikten de trenger for å kunne foreta riktige valg som er i samsvar med forskriften. Så det er på en måte den relasjonen, de gode samtalene, er det som går igjen i hva man opplever at fungerer best. Men det kan jo være veldig vanskelig for ungdommer å åpne seg i det hele tatt, og delta i samtaler, og særlig da i samtaler som omhandler seksualitet, grenser og overgrep. Dette gjelder alle barn og unge, og kanskje særlig de som har vanskelige erfaringer fra før av. Ansatte forteller hvordan deres ungdommer kan føle skam og skyldfølelse og frykte hvordan en ansatte vil reagere på hva de eventuelt har gjort allerede og valg de har gjort, og at de derfor kan unnlate å fortelle. Så derfor de voksne ansatte vi har snakket med er opptatt av å vise at dette, vi tåler hva dere forteller oss. Og at det er utrolig viktig å bygge nære, trygge relasjoner der det er lov å fortelle om disse tingene. Derimot så forteller de fleste ansatte at dette er noe de ikke lykkes med i den grad som de har lyst til. Dette kan skyldes at det er mange forskjellige ansatte. Det er mange vikarer og deltidsansatte, og det kan gjøre det utfordrende å bygge den trygge relasjonen og de gode rommene der den unge vil åpne seg.
Videre så ser vi at det som man tenker at også fungerer, er at man aktivt inviterer barn og unge selv inn i å lage regler og retningslinjer for hvordan dette skal håndteres. At man utvikler veiledninger sammen med barn og ungene, sånn at tiltak og regler er basert i stor grad på deres virkelighet. De har snakket seg gjennom hvordan man skal håndtere noe hvis det oppstår, og hva som kan være faresituasjonene. De unge vil på den måten kunne ha større eierskap til og forståelse for de reglene som de selv har vært med på å utforme. Videre så forteller de ansatte oss hvor viktig det er å ha god relasjon også for dem med familien og jevnaldrende. De forteller hvordan det er å ha en god relasjon til familien for eksempel, og venner gjør at de har opplevd at hvordan både venner og familie har kontaktet institusjonen og fortalt om deres bekymringer og gitt innblikk i faresituasjonen og hvordan en unge oppfører seg på nett for eksempel. Og familiemedlemmer har fortalt om tidligere historikk og også hvordan man har sett at det har på en måte vært en atferdsendring i sosiale medier eller sånt. Så det at det har vært en veldig, at det oppleves en god verktøy sånn sett. Nå skal vi gå litt raskt gjennom Redd Barna sine anbefalinger til forslag til tiltak som kan bidra i håndteringen av risiko for seksuell utnytting over nett i barnevernets institusjon. Disse går vi grunder gjennom i rapporten, så klart. De funnene fra undersøkelsen vår viser at de ansatte i dag opplever at rettighetsforskriften er i for liten grad i samsvar med moderne behov, og at den er vanskelig å forstå og anvende for internettrelaterte problemstillinger. Så vi anbefaler at det utredes hvorvidt rettighetsforskriften er egnet til å veilede og rettlede de ansatte når de skal håndtere risiko for seksuell utnytting i dag. Nå skal vi se litt på hva det er ved internett, rett og slett, som gjør at vi mener at det er viktig å ta dette ordentlig inn i rettighetsforskriften. Vi trekker frem da hvordan internett er altomfattende. Tidligere har internett blitt sett på som en egen sfære utenfor den verden vi ellers lever i. Og det har vært et skille mellom forholdet mellom internett og den verden vi egentlig lever i. For de fleste så gir ikke dette skillet en særlig mening lenger. Nå er ikke internett et sted hvor vi oppholder oss av og til. Det er et sted som inngår og er integrert del av livet vårt. Og særlig, som vi har sett, også en del av barn og ungdomsliv. Så som en konsekvens av det, så mener Redd Barna at det vil være hensiktsmessig å undersøke om flere av forskriftens paragrafer bør utvides til å også gjelde virtuelle og elektroniske forhold, og at disse ikke holdes i adskilte deler av rettighetsforskriften, sånn som det står i dag. Der er det noen som dreier seg om bruk av elektroniske kommunikasjonsmidler, for eksempel, og så er resten forholder seg ikke til internett. Vi mener at man må utrede hvorvidt det fortsatt er hensiktsmessig. En annen ting med internett er det skjulte på internett, som gjør det, altså hvordan håndterer man en skjult risiko, og hvordan i det hele tatt vet vi at det er en risiko. Det gjør at det kan være vanskelig å ivareta forskriftens krav, og vi mener at det bør ta høyde for om barn kan bli utnyttet i det skjulte og uten merkbare symptomer når man vurderer rettighetsforskriften på nytt. Vi må forholde oss til hvordan det er et utydelig skille mellom dette med kommunikasjonsmiddel og internett, som vi nevnte, at det kan medføre en uklar forståelse om hva som egentlig bør begrenses og hvor faren er. Altså, er det telefon- og kommunikasjonsmidler vi snakker om, eller er det internett vi snakker om? Går det egentlig an å skille de to? Vi mener at det kan være at det er anbefaler å ha et tydeligere begrepsbruk der. Så når vi ser for oss at det unge vil alltid finne en måte å være på internett på, så selv om man inndrar mobiltelefonen, så kan man se for seg at det er derfor er det et større inngrep enn det man har tenkt når man da tar mobiltelefonen, ikke bare når det kommer til den elektroniske kommunikasjonen. Videre så synes vi at vi må ta hensyn til hvordan internett er et sted og et rom. Selv om internett, det er jo ikke et fysisk rom eller et geografisk sted, men man bør i større grad tenke på det på den måten. For eksempel, i henhold til rettighetsforskriften, så kan institusjoner begrense beboers adgang til å forlate institusjonsområdet. Men slik internett fungerer i dag, så kan man se for seg at det kan være
kan være nødvendig å begrense adgang til bevegelse på internett av samme årsak. Så hvis et sårbart barn beveger seg alene i et rom uten tilsyn fra voksne og blir oppsøkt av en anonym person som ikke gir seg til kjenne, bør dette vurderes som risikabelt uavhengig om rommet er fysisk eller virtuelt. Og det samme gjelder når det kommer til ransakelse av værelser og kontrollere eller beslaglegge eiendeler som man har hjemmel for i dag. I rettighetsforskriften sånn som den står i dag, så mangler det beskrivelse av hva som skal til for at dette gjøres hvis det som er mistenkelig er på internett. Videre så ser vi at det er alltid farlig på internett hvis man tenker på det sånn. Altså at fare kan vurderes som alltid sannsynlig, og dermed at man kan, i og med at det er skjult, så kan man vurdere at det alltid er en fare, at barn og unge alltid utsetter seg for en fare, og det kan medføre stort handlingsrom for bruk av tvang, som igjen kan være veldig begrensende for rettighetene til barn og unge som bor på institusjon. Så det bør utredes om forskriften per i dag tolkes sånn, og hva det innebærer. Videre så er det dette med, og dette er kontroversielt, dette med muligheten til å overvåke virtuelt via for eksempel apper, logger eller tilganger. Vi ser at det er å bruke som et relevant tiltak for mange, men det er omdiskutert, og dette bør utredes og man må finne ut av hvordan det eventuelt skal favnes av forskriften, og ikke minst må man finne ut mer av hvordan det gjøres i dag. Så den andre delen som går med anbefalingene våre er dette med å legge til rette, viktigheten da for å legge til rette for samtaler og veiledninger. Som vi så er det som de ansatte opplever som særlig virkningsfullt. Dette er det eneste tiltaket som bidrar til å beskyttelse, uten å gå på bekostning av rett til medvirkning, snarere tvert imot, det øker graden av medvirkning i eget liv for barn og unge. Og det kan lære beboere å håndtere risikoen også etter institusjonsoppholdet, og det kan redusere behov for bruk av tvang eller inngripen i de unges nettbruk generelt. Men det er også oppleves som vanskelig, som vi har sett. Så vi anbefaler at det prioriteres å legge til rette for gode samtaler og veiledninger om risiko på nett, både mellom ansatte og beboer og det øvrige nettverket. Det må anerkjennes som viktig, og det må settes av tid, og ansatte må få nødvendig opplæring. Den siste går på kompetanseheving, og vi ser at vi mener at det er utrolig viktig at ansatte som jobber på barnevernsinstitusjon er godt rustet til å håndtere risikoen, og det krever høy kompetanse og faglig trygghet, sånn som vi ser det, og sånn som vi også blir fortalt. De ansatte må ha god kunnskap og kjennskap til både rettighetsforskriften og også rundskrivene, så klart. Internett, hvordan barn og unge bruker nett, forskjellige sider, apper, sosiale medier, at man har et innblikk i det. Man må kjenne til seksuelle overgrep, at det forekommer, hvordan det forekommer, hva som er risikogrupper og hva man skal se etter, hvordan man samtaler om det. Og et generelt risikobilde og overgriperes adferd på nett som kan være annerledes enn det som det man har lært fra før. Og også vite om hva det internettilgang betyr for akkurat den unge beboeren. Vi anbefaler at det utredes av de faglige forutsetningene for å kunne håndtere risikoen for seksuell utnytting over nett, og at denne tematikken må få den prioriteringen som samsvarer med det omfanget og den alvorlighetsgraden det har. Det bør vurderes og tilrettelegges for grundig kompetanseheving på dette feltet. I samsvar med dette så ser vi også at behov for mer forskning og utvidet forståelse, både for håndtering av risiko over nett i barnevernsinstitusjoner, og se hvordan det involverer svært mange avveininger, at det er mange usikre faktorer og tolkningsmuligheter, og for at de ansatte skal kunne håndtere denne risikoen på nett på best mulig måte, så må man ha kunnskap om konsekvensene av de ulike valgene man tar. Vi må ha mer kunnskap om risikobildet for barn og unge på institusjon, og hvordan mangel på tilgang på internett påvirker livskvalitet og ikke minst rettigheter.
Og basert på dette så må vi utrede hvordan rettighetsforskriften kan endres for å ivareta barns rettigheter i dag. Og også hvordan moderne digitale hjelpemidler som kan håndtere risikoen når det kommer til sperring, aldersgrenser og varsling. Hva er fordelene ved dette, og ikke minst hva er ulempene? Nå setter jeg opp en rekke punkter som er oppsummering av det vi har snakket om i dag. Jeg lar det stå sånn som det står, for nå har vi snakket lenge. Se på rapporten, der står det mer grundigere forklart. Og vi takker så mye for at dere er med oss her i dag, og gleder oss til å høre de andre innlederne. Tusen takk. Takk Maren Bjune i Redd Barna for en god presentasjon av rapporten. Nå vil jeg ønske Synne Eng Hellestvik i Bufdir, fagdirektør for institusjon, velkommen. Vi er glade for at Bufdir ønsker å gi en kommentar på rapporten. Velkommen. Mitt navn er Synne Eng Hellestvik, og jeg er fagdirektør i divisjon tjenester i Barne-, ungdoms- og familiedirektoratet. Først så vil jeg takke for anledningen til å komme og snakke om et tema som skaper sterkt engasjement. Det skaper sterkt engasjement hos oss som fagdirektorat, hos våre ansatte som jobber på institusjon, og hos meg personlig. Og jeg gjetter hos de fleste foreldre som har barn som har vokst opp med en digital verden, som vi som foreldregenerasjon nok ikke forstår rekkevidden av. Jeg vil også takke for en god og lærerik rapport. Dere har fanget opp mange av de temaene som vi som fagdirektorat er opptatt av. Både generelt, men også i arbeidet for å gi et godt tilbud til barn og unge som bor på institusjon. God utøvelse av rettighetsforskriften krever godt skjønn, og det kan være ekstra krevende med digital utvikling som skjer fort og er kompleks. Og så vil jeg takke for at dere løfter frem de ansatte stemmer. De står opp i mange dilemma, og noen strever med et regelverk som de ikke alltid opplever er tilpasset den virkeligheten de ser. Det er veldig lett å gjøre dette for enkelt. For å få god kunnskap så må vi avgrense til ett tema, slik dere gjør i denne rapporten, eller til ett område, for eksempel sosiale medier, eller til og med bare til en avgrenset liten gruppe. For eksempel grupper på sosiale medier hvor barn egger hverandre opp til å skade seg selv eller andre. Denne inngående kunnskapen trenger vi, og vi kommer til å fortsette å trenge den. Når vi skal utarbeide tiltak for å beskytte barna, så kan det være viktig å ha et bredere fokus. Ikke forenkle for mye, og det er lett å forenkle for mye når ting er komplisert. For det første så går den digitale utviklingen raskt, og hvis vi er for snevre, så risikerer vi at tiltak kan være utdatert allerede før de er igangsatt. Det er viktig å ikke bli hengende etter, kronisk på etterskudd. Forsnevert kan også bety manglende ressurser eller oppmerksomheter på andre risikoområder enn det vi er opptatt av akkurat nå. Ikke sant? Vi har skadelig innhold, desinformasjon, rekruttering til digitale og fysiske grupper, herunder sosiale medier, radikalisering, kriminell aktivitet, vold, spiseforstyrrelser, gambling og spill, kjøp og salg av ulovlige tjenester, svindel og bedrageri, mobbing, og så videre, og så videre. Og på internett så er vi faktisk alle nærmeste nabo til hele verden. Ikke bare til de uheldige aktivitetene som skjer i vårt eget nærmiljø. Det er ikke bare gjengen på hjørnet, men det er IS som kan komme helt hjem i stua. Vi må ikke gjøre det for snevert eller for enkelt. Vi har en barnegenerasjon som vokser opp med en digital verden som vi som foreldregenerasjon ikke forstår rekkevidden av. Eller i hvert fall ikke alltid forstår rekkevidden av. Mine egne barn sier, ja, mamma, du skjønner ingenting. Og jeg anser meg som rimelig godt skodd, men jeg tror faktisk de har rett. Og samtidig så har vi et stort og viktig fokus på privatliv og personvern. Det er også lett å gjøre dette for komplisert. Og glemme det at det å ivareta barn, og ikke minst barn med mange livsutfordringer, slik barn på institusjon ofte kan ha, ved alle typer risiko, handler i hovedsak om det samme. Det handler om å oppdage, beskytte og veilede. Det krever tillit, det krever trygghet, det krever gode rammer og relasjoner som gir barna mulighet til å være åpne om sine utfordringer og mottakelige for den hjelp og veiledning vi ønsker å gi dem. Og dette
er kjernen av hva de ansatte i institusjonen jobber med, og er gode til. Og det kan være lett å glemme det enkle når vi snakker om det som de fleste av oss sliter med å holde tritt med og ha oversikt over. Det kan være et vanskelig farvann å navigere for alle, ikke bare for ansatte på institusjonen. På samme måte som den digitale verden har risiko, så har den også store muligheter. Barn som ikke lykkes med sosial kontakt i sitt eget nærmiljø, har en hel verden av muligheter. Den digitale verden kan for eksempel sidestille og inkludere barn med funksjonsnedsettelse på helt nye måter. Beskyttelse av barn i den digitale hverdagen, hvordan vi skal få det til, er derfor en problemstilling der ulike rettigheter kan stå mot hverandre. Og det er alltid utfordrende. Så har jeg lyst til å si noe spesielt om muligheten til å beskytte barn på institusjon. Barn i institusjon har viktige rettigheter, som retten til utviklingsmuligheter, retten til privatliv og autonomi, retten til å bli hørt og til å ha kontakt med jevnaldrende. På den ene siden. På den andre siden så står retten til å beskytte dem som også må gjelde i det digitale rom. Og begge deler er ekstra viktig for barn med livsutfordringer og når det offentlige har omsorgen. Det er alltid komplisert når rettigheter drar i ulike retninger. For å ivareta barna må vi kunne sette noen grenser og ha tilstrekkelig innblikk i både muligheter og risiko i barns digitale liv. Og det krever så klare regler som mulig, men det må også være rom for gode individuelle vurderinger av hva som er det enkelte barns beste. Det siste kan bare til en viss grad reguleres, og mye må overlates til skjønn. Vi har mye av det handlingsrommet vi trenger i dag, og vi utvikler nå nye kurs i rettighetsforskriften som skal gjøre ansatte tryggere på sine vurderinger for det enkelte barn. Den e-læringen implementeres allerede høsten 2020, og følges opp med grunnopplæring og ferdighetstrening. Og målet er å styrke de ansattes kompetanse på barns rettigheter, og om ulike grunnlag for å begrense barns rettigheter og bruk av tvang. Ansatte vil også få et verktøy og praktisk hjelp til hvordan de skal argumentere, vurdere og dokumentere hvilke begrensninger som kan settes i kraft av omsorgsansvaret for det enkelte barn, begrensninger som kan settes ut ifra ansvaret for alles trygghet og trivsel på institusjon, og når det er hjemmel for bruk av tvang og andre inngrep i den personlige integriteten. Det å oppdage risiko kan være vanskeligere digitalt enn i det fysiske rom. Det vi kan se i hverdagen som tyder på at noe ikke er i orden eller må følges opp, det ser vi ikke nødvendigvis når det skjer på nett. Det er ingen nabo som kommer og sier at hun synne driver og henger på senteret med de kriminelle folka som ruser seg. Digitalt så kan barn gjøre det på rommet sitt, i sofaen foran TV-en, på skolen, med en lånt telefon. De kan finne noen å henge med til alle døgnets tider. Internett er alltid åpent, og hele verden er nærmeste nabo. I dag så er det slik at hvis vi har gode grunner til å tenke at barn oppbevarer noe skadelig på rommet sitt på institusjonen, så kan vi gå inn og undersøke. Etter dagens regelverk har vi ikke den muligheten i deres digitale rom. Og det mener vi at vi trenger når vi har gode grunner for å gjøre det. Muligheten for å overvåke eller kontrollere innholdet i barnets kommunikasjon når det er nødvendig for å beskytte dem, vil kreve hjemmel i lov. Så, for å oppsummere. Vi må ikke gjøre det for enkelt. Vi må ikke gjøre det for komplisert. Vi må huske på hva det egentlig handler om. Gode relasjoner og tillit. Og vi trenger nok en mulighet til å gå inn i det digitale rommet når det trengs. Takk for oss. Takk, Synne Eng Hellesvik, for at du ga en god presentasjon og kommentar til rapporten. Nå vil vi ønske velkommen til Merete Havre på Oslo Met, som er jurist, til å kommentere rapporten. Velkommen. Jeg er Merete Havre, jurist og førsteamanuensis ved Oslo Met med doktorgrad fra Universitetet i Oslo om menneskerettslige begrensninger for tvangsinngrep. Og jeg er da bedt om å kommentere de rettslige sidene som fremkommer i denne rapporten. Jeg har de siste 5 årene bygget opp og ledet emnet utsatte barn og unge i ulike institusjoner, og jeg forsker blant annet på barns rettigheter i barnevernsinstitusjoner.
de som kjenner meg og mitt forfatterskap vet at jeg er en forsvarer av rettsstatlige verdier. Det er en grunn til at jeg nevner dette, som jeg kommer tilbake til. For ordens skyld opplyser jeg at jeg også sitter i styret i Wøien Stiftelsen, som har gitt penger til denne rapporten, men at jeg her uttaler meg som fagperson i universitetsstilling. I rapporten beskriver de ansatte at de mener at de ikke har rettslig handlerom til å beskytte barna i barnevernsinstitusjonene mot nettrelaterte overgrep. Det heter blant annet i rapporten: «Vi kan ikke bestemme over apper de bruker, selv om det er aldersgrenser, slik foreldrene kan gjøre. Vi kan bare veilede, ikke sette restriksjoner, ikke sjekke, ikke slette. Vi kan si til dem, det er ikke lurt. Vi kan veilede, men vi er prisgitt barnas egne valg», sier de ansatte i institusjonene. «Vi kan ikke ransake, ikke ta inn telefon. Men de er jo så sårbare. De er en målskive på nett. De er utsatt for omsorgssvikt. De har så store rettigheter med tanke på hva de kan gjøre på den mobilen, uten at vi kan passe på dem godt nok. De som bor på institusjon blir ikke beskyttet godt nok, fordi lovverket regulerer.» Vi hører et ganske fortvilt uttrykk og et ønske om å hjelpe de utsatte barna og unge i denne rapporten. Men dette er ikke bare et ønske, men en rettslig og profesjonsetisk plikt de ansatte i barnevernsinstitusjonene har. Noen ganger er det sågar en straffesanksjonert plikt til handling. Likegyldighet er ikke et alternativ. Norge har en rettslig forpliktelse etter Barnekonvensjonen å beskytte barn mot seksuell utnyttelse og overgrep. Den plikten følger den som til enhver tid utøver den faktiske omsorgen for barnet. Rapporten konkluderer blant annet med at barnevernsinstitusjonen forhåpentligvis på lengre sikt får veiledning og regler som er mer i samsvar med samfunnsutviklingen, og som er tilrettelagt for ungdommene bosatt hos dem. Slik vil regelverket forhåpentligvis etter hvert modnes. Det er her jeg setter foten ned. For dette regelverket og dette handlingsrommet finnes i dagens regelverk. For kan det virkelig være slik at ansatte i barnevernsinstitusjoner ikke har adgang til å regulere barnas seksuelle atferd på nett? Eller la oss høre denne historien. De forteller om unge som blir betalt for nakenbilder, strømmer seg selv mens de utfører seksuelle handlinger, har sex med ukjente folk de har møtt på sosiale medier, og som blir forsøkt hentet med bil på institusjonen av voksne de har chattet med. En på vår avdeling ble tilbudt penger ukentlig for å dele bilder av seg selv. Det var ingen grenser for hva denne ungdommen gjorde på mobiltelefonen. Dette var et ekstremt tilfelle. Hun filmet at hun voldtok seg selv. De voksne så plutselig at det kom inn masse penger på kontoen hennes. Noe av det som beskrives her og ellers i rapporten er direkte straffbare seksuelle overgrep mot barn. Kan ikke dette avverges? Eksempelet i rapporten skremmer meg. Mener de ansatte virkelig at de ikke har anledning til å regulere dette? Jeg tror dette handler om en rettslig avmaktssituasjon. En rettsliggjøring på avveie. Og mangle rettslig kunnskap. Og dette er ikke en kritikk av de mange dyktige miljøarbeiderne som arbeider i institusjonene, enten de er faglærte eller ikke. Men en kritikk av systemet og betingelsene de ansatte jobber under. Vi ser av rapport
av rapporten at de ansatte etter beste evne forsøker å navigere i et skjønnsmessig juridisk landskap. Denne vanskelige avveiningen beskrives for eksempel slik i rapporten. I forsøket på å ivareta flere hensyn blir rettighetsforskriftens paragrafer oppfattet av mange som for vage, og de åpner for motstridende tolkninger med svært ulike konsekvenser. En tolkning kan medføre stort handlingsrom for begrensninger og tvang, og dermed i verste fall for mye rom for makt til å frata de unge tilgang som er helt nødvendig for dem. En annen tolkning innebærer at de ansatte regulerer og begrenser for lite. Dette viser at feil i begge retninger er ytterst problematisk. Konsekvensen av at det gripes inn for lite blir i verste fall, slik Redd Barna også påpeker i rapporten, at barn blir seksuelt utnyttet over nett under barnevernets omsorg. Jeg leser uttalelsen i rapporten som et skrikende behov for å forstå det rettslige skillet mellom omsorgsbegrepet og tvangsbegrepet. Tvangsbegrepets nedre grense. Det er også tredje gang i år jeg er invitert til å snakke om denne grensen. Det spørsmålet som må stilles er, hvilke grensesetting kan skje overfor barna som ledd i den rettslige plikten til å ivareta den daglige omsorgen i foreldrenes eller barnevernstjenestens sted? Jeg har vegret meg for å skrive om denne nedre grensen, fordi det fortsatt skjer for mye illegitim tvangsbruk i den andre yttergrensen. Og fordi det enda ikke er et krav om faglig kompetanse for å arbeide med de mest utsatte og sårbare barna i en barnevernsinstitusjon. Men jeg åpnet døren for dette spørsmålet i en artikkel fra 2016. I tillit til at det finnes tilstrekkelig mange ansatte der ute som ikke vil misbruke den nedre grensen. De ansatte etterlyser i rapporten lovhjemler som gir dem adgang til å gripe inn overfor barna som viser skadelig seksuell adferd på nett. Blant annet ønskes det en hjemmel til å kunne inndra mobiltelefon også til omsorgsplasserte. Og rapporten fremmer også ønske om å regulere kontakt og samvær via internett på samme måte som i fysiske rom. Men la oss bort fra akkurat disse forslagene. Og se på dette utsagnet og hva de ansatte mener at de ikke kan bestemme over. Vi kan ikke bestemme over apper de bruker, selv om det er aldersgrenser, slik foreldrene kan gjøre. Vi kan bare veilede, ikke sette restriksjoner, ikke sjekke, ikke slette. Rettslige inngrep krever hjemmel i lov. Dette følger av grunnlovens paragraf 113, og det følger også av menneskerettskonvensjonene i en litt annen betydning. Spørsmålet er her om grensesetting som ledd i omsorgsutøvelsen faktisk er et rettslig inngrep. Eller er dette lovlig grensesetting som et ledd i omsorgsutøvelsen? For at det skal være et inngrep, må barna ha en rett til selv å bestemme over skadelig seksuell adferd. Barna har rett til privatliv. Dette fremgår direkte både av grunnlovens paragraf 104 og av EMK artikkel 8. For barn er denne rettigheten imidlertid betinget av alder og modenhet. Og generelt kan man si at jo eldre barna er, jo større medbestemmelsesrett har det til å bestemme over sitt eget liv, sin egen kropp. Men vil vi noen gang kunne si at et barn under 18 år, og i særdeleshet et barn som er utsatt for omsorgssvikt og eller som har smerteuttrykk som leder til tvangsplasseringer i institusjon, har en rett til selv å bestemme at de kan drive med seksuell skadelig adferd på nett? Jeg tror det vil være vanskelig å argumentere for at dette tilhører barnets selvbestemmelsesrett,
og at tiltaket her er vernet av de menneskerettslige bestemmelsene. EMD, Menneskerettsdomstol i Strasbourg, har i andre tilfeller bestemt at skadelig adferd hos voksne som å ville ta sitt eget liv, ikke er vernet av retten til privatliv. Jeg har da, gjennom denne rapporten funnet det hittil eneste tilfelle i min menneskerettslige karriere som jeg gledelig ville prosedert på vegne av staten. Ellers står jeg ofte støtt på individets side i møte med statsmakt. Og jeg gjør ikke dette mot barna, men for dem. Tiltak som ledd i grensesetning i barnevernsinstitusjoner for å hindre seksuelt skadelig adferd over nett, behøver ikke lovhjemmel. En setning jeg aldri før trodde jeg skulle uttale. Jeg har alt startet på en fagartikkel som utdyper dette standpunktet. Det blir et spørsmål om dette likevel bør lovreguleres. I artikkelen min fra 2016 har jeg ment at alle tiltak i barnevernsinstitusjoner, uavhengig om det er rettslige inngrepssituasjoner eller ikke, alltid bør lovreguleres og følge de menneskerettslige begrensningene. Men for temaet som denne rapporten tar opp, har jeg skiftet mening. En lovregulering av hjemler for å hindre skadelig seksuell adferd på nett vil gi barna et signal om at dette er noe de selv kan bestemme over. Det vi ønsker å verne barna mot, gir vi de anledning til å selv skade. Rapporten viser tydelige utfordringer knyttet til usikkerheten mellom de ansatte og barna for hva som er greit og ikke greit. Det vises i rapporten til at barna kjenner rettighetsforskriftens innhold ut og inn, og mange har rettighetsforskriften hengt opp på veggen på rommet sitt. Det som bør lovreguleres er derfor hva som inngår eller ikke inngår i barnets rett til privatliv. Og at skadelig seksuell adferd ikke inngår som en del av dette. Selv om dette ikke er inngrepssituasjoner som må reguleres i lov, og som heller ikke bør lovreguleres som tiltak, så kan det ikke stå helt uten regulering. Av Høyesteretts praksis, riktignok fra en annen type institusjon, har jeg utledet tre kriterier for denne skjønnsutøvelsen. For det første må handlingen være foretatt med et klart og tydelig omsorgsformål. For det andre må handlingen ligge innenfor en faglig og profesjonsetisk standard for omsorgsutøvelse av barn i barnevernsinstitusjoner. Og for det tredje må middelets styrke ikke gå utover det som er nødvendig. Men det er noen særlige utfordringer knyttet til dette som jeg synes kommer særlig godt frem i denne rapporten. For det første finnes det muligens ikke god nok teknologi for å sikre at det ikke gripes inn mer enn nødvendig. Dessuten er det ikke tilstrekkelig juridisk kunnskap blant ansatte i barnevernsinstitusjoner til å forvalte regelverket og barns menneskerettsvern både positivt og negativt. Det rettslige regelverket i barnevernsinstitusjoner fungerer ikke godt nok i praksis, verken for barna eller for de ansatte. Dessuten så er ikke profesjonsutøvelsen i barnevernsinstitusjoner sikret. Det er mulig den teknologiske utviklingen trenger tid, men den manglende oppfyllelsen av barns rettsvern under barnevernets omsorg er på overtid. Teknologien må faktisk bare skaffes til veie.
Ellers oppfyller ikke Norge barnekonvensjonens krav om å sette inn alle tenkelige tiltak for å hindre seksuell utnyttelse av barn. Det må straks settes ned retningslinjer for måter å hindre at barn ikke lar seg utnytte i mørkerom på internett innenfor omsorgsansvaret. Dessuten må det settes ned et bredt sammensatt faglig utvalg som kan utrede det rettslige regelverket for barnevernsinstitusjonene i samsvar med de menneskerettslige forpliktelsene. På litt lengre tid så må den faglige kompetansen i barnevernsinstitusjoner sikres fullt ut. Departementet har her kommet med forslag til nye lovregler som på sikt skal sikre en bedre kompetanse i barnevernsinstitusjoner. Jeg kommer til å skrive en kronikk hvor jeg påpeker at jeg mener at dette forslaget ikke går langt nok. Og som et ledd i dette så må det også sikres at ansatte i barnevernsinstitusjoner som jobber der i dag kan ta deltidsutdanning. Deltidsutdanningen ved OsloMet er lagt ned fra 2020 uten at det har vært noen som helst reaksjoner på dette. Meg bekjent er det nå bare Universitetet i Tromsø som tilbyr en deltidsutdanning. Dessuten og noe av det viktigste jeg ønsker å komme med her, er at det må sikres en tilstrekkelig menneskerettslig og institusjonsjuridisk kunnskap blant de fagutdannede. Både i barnevernutdanningene, vernepleierutdanningene og i sosionomutdanningene. Og både på bachelor, master og videreutdanningsnivå. Dette spørsmålet er jeg personlig veldig opptatt av og kommer også til å forfølge videre. Men dette kan ikke være min personlige kamp. Vi må alle sammen være med på å sikre at barn beskyttes i det de skal kalle sitt hjem. Takk til Redd Barna for invitasjonen og for denne rapporten, og takk for meg for denne gang. Vi takker Merete Havre på OsloMet for en god innledning og kommentar. Nå vil vi komme tilbake til Camilla Flesland i Landsforeningen for barnevernsbarn. Tilbake til Landsforeningen for barnevernsbarn. Vi har utfordret dere til å gi noen råd til beslutningstakere om hva kan de gjøre for at alle barn skal være trygge, uansett om det er på institusjonen eller på nett eller hvor som helst. Ja, vi i LFB vi mener jo at institusjoner skal fungere så nært opp til et hjem som mulig. Og da er det viktig at de voksne på institusjonen forholder seg til barna på samme måte som de ville gjort i sitt eget hjem, der det er mulig. I ethvert forhold mellom barn og foreldre er det en hårfin balanse mellom trygghet og frihet. Barn har rett til frihet og et privatliv, men rammene er også viktige for å skape trygghet og for å forvisse barna og ungdommene om at det faktisk spiller en rolle hva de gjør. Derfor så vil vi ha modige voksne. Voksne som tør å sette grenser og vet med seg selv at det de gjør, gjør de for barnets og ungdommens beste, og de bør ha en tydelig rettesnor. Det er viktig å skille mellom hva som er omsorg og hva som er tvang. Bra. Tusen takk. Så det var kjempefint altså. Nå skal vi avslutte med å komme tilbake til forfatteren av rapporten Maren Bjune i Redd Barna. Det har vært en spennende prosess å jobbe med dette temaet, og det har avstedkommet mange diskusjoner og refleksjoner. Vi ønsket derfor å avslutte barnerettighetsfrokosten med en samtale med prosjektleder, som har skrevet denne rapporten i samarbeid med Guro Øystensen. Hei og velkommen tilbake til deg, Maren Bjune i Redd Barna. Vi ønsker å avslutte barnerettighetsfrokosten med å høre litt om dine erfaringer og tanker rundt arbeidet med rapporten og veien videre. Jeg ønsker å høre nå, hva synes du er spesielt viktig å ta med seg videre på veien videre?
Jeg tenker at det som har vært en veldig viktig kunnskap for oss, eller innsikt og påminner egentlig, er rett og slett dette her med den rollen internett spiller i barns liv, og hvordan, og hvorvidt vi har et lovverk og retningslinjer, om vi har den kunnskapen vi trenger, som kan, som favner det, og som sikrer at vi har sikre god beskyttelse av barn og ungdom, men også at vi sikrer at de får oppfylt alle sine rettigheter, så klart, deriblant deres rett til å delta og medvirke til, å, til informasjon, til, til aktiv ytring og så videre, sånn at de får så at, at hva, det har, hva det på en måte gjør med måten vi tenker arbeidet vårt på. Det, så det ble litt stort for oss, men det tenker jeg er utrolig viktig at vi tar inn over oss, at barn, de, alle de, det er derfor vi har snakket om dette med at internett som et sted, også alle de stedene barn og ungdom er i løpet av en dag, med alle sine utfordringer, eventuelle farer og muligheter, forstår vi det godt nok? Og vi som jobber i Redd Barna, som jobber med å styrke ansvarlige myndigheters og deres rolle og kompetanse, holdt jeg på å si, men altså at vi er med, vi ønsker å ansvarliggjøre relevante myndigheter for å ivareta barn og unges rettigheter, så stiller vi oss jo da spørsmål som hvem er det som har ansvaret på internett? Hvem, når barn er på internett, hvem er det som har ansvaret når, og så videre? Så det, vi har blitt, det har vært store tanker. Og derfor også, men da når vi har spisset det til at vi snakker om barn og ungdom som er på institusjon hvor det er staten som har omsorgsansvar, det er et stort ansvar som må kanskje forstås en ut, i utvidet forstand når vi tar inn over oss hvordan vi bruker og trenger å bruke internett. Ja, det er store spørsmål, og det jeg lurer på er, en ting er å finne at det er et behov for å oppdatere lovverk og retningslinjene sånn at vi tar inn over oss den virkeligheten barn og unge lever i, men hva tenker du man kan gjøre for å få det til i praksis, enten det være seg barnevernet eller andre oppvekstarena for barn og unge? Vi har jo fått veldig mye gode innspill og mye god kunnskap fra de ansatte som vi har snakket med. Og vi har fått på en måte høre, ja, vi har hørt mye utfordringer, vonde, alvorlige bekymringer, sant, for at barn og ungdom opplever utrolig fæle ting mens de er hjemme hos seg selv, på en måte, mens de er på institusjonen. Men det så forteller ansatte om hvor, når de har lykkes, sant, når de har oppnådd den gode kontakten med en ungdom, for eksempel, når den ungdommen har kommet og satt seg i sofaen, og vist frem hva de har fått for noen meldinger, for eksempel. Vist frem bilder som de synes er ubehagelige. Stilt spørsmål, sånn, jeg har begynt å snakke med han her, jeg har begynt å chatte med han. Er det, hva synes du? Liksom, altså sånn, som har fortalt sånne eksempler på det, og de har også gode tips på hvordan man kan få viktigheten å ha både tid, tålmodighet og rom og for å få til den, de gode relasjonene. Da. Så da ser jo vi utrolig viktig, altså, at man har plass og tid og ressurser til å ha sånne trygge relasjoner rundt barn og ungdom på institusjon. For det opplever man allerede nå at det virker, og ikke bare så virker det men i øyeblikket, men det virker på lang sikt også, for det er med på, på en måte, å få for ungdommene selv også en forståelse av problemet, holdt jeg på å si, av faren, da. Det er vel en av de sånn hoved, det har vi i hvert fall fått høre, og det gir også veldig mening for oss. Men at vi at vi ser hvordan at vi har et, det er dette med det lovverket som vi har nå, som oppleves som, altså ansatte, vi får begge beskjed, ikke sant? Det er ansatte som opplever at det er for lite handlingsrom til å gjøre det man føler er viktig, mens andre føler at, men her er det jo, det er handlingsrom, men jeg vet ikke hva som er riktig. Så det virker som det trengs å tas en opp,
gradering, altså en, å se på det på nytt og ta virkelig innover seg barn og unges bruk av nett, og da selvfølgelig også ha med barn og unges egen erfaring, egne innspill i den prosessen. Også den, og mer sånn generelt igjen på abstrakt nivå nesten, mer som kunnskap om hva er, hva betyr ansvarliggjøring for barns rettigheter i nå for tida. Nå, vi er så mye på nett, og i disse tider også, hvor vi er så mye på nett alle enhver, og alle føler litt på hvor man sitter litt sånn isolert, man sitter, men man, så man, for å få gjort det man skal, så trenger man de og de stedene på nett. Og hvem, hva er, ja, hvem, det trenger vi å ha en mye mer kunnskap om da. Ja, kjempefint. Vi har da fått bekreftet at barn og unges medvirkning må ligge som et grunnlag for arbeidet, samtidig som rapporten også har vist at vi også må tenke nytt rundt både hvordan vi forstår barn og unges risikoer, og hvordan samfunnet skal lykkes med å ivareta sin beskyttelse av barn. Og så vil vi takke deg for at du har skrevet så god rapport, og at vi også har lagt et grunnlag for diskusjoner om både barnevern og større spørsmål i tiden fremover. Takk skal du ha. Så vil jeg til slutt takke alle som har fulgt med på Redd Barnas barnerettighetsfrokost. Rapporten er tilgjengelig på våre hjemmesider. God lesning.